AquaGen Trondheim er hovedkontoret til AquaGen. Og her har vi støttefunksjoner da, til resten av organisasjonen og produksjonsanleggene. Trøndelag er jo også en veldig sentral havbruksregion. Mye produksjon av laks spesielt her. AquaGen er jo en leverandør til havbruksnæringen, men i tillegg så er vi en oppdretter selv. Så da kjenner vi jo en del av problemstillingene som opptar oppdretterne. Så da føler vi jo at vi har et realistisk og nært forhold til det som opptar kundene våre også. Havet utgjør 70% av jordens overflate, men det er bare 2% av maten vår som kommer fra havet. Det blir mer mennesker i verden. Vi trenger mer mat. Der kan vi utvikle avlsmetoder som også kan brukes til sjømatproduksjon i verden. Det som er viktig er å forsøke å gjøre det beste. Man kan det, å forsøke å hele tiden forbedre seg. Så jeg er veldig optimistisk i forhold til at vi skal få til denne bærekraftdugnaden som verden holder på med nå.